fra høsten så skal vi starte opp med minigulllag. Et tilrettelagt håndballtilbud for minispillere fra 6 til 12-13 års serien. Vi har i år så fikk vi inn gulllaget, men der er det fra 17 til 35 år. Så vi ser at hvis håndball skal være for alle, så har vi startet opp et for de minispillerne også. Så det blir kjempespennende. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Kan du si litt mer om hvem dette er for? Dette er for barn som trenger tilrettelagt trening. Det kan være de som har en funksjonsnedsettelse, det kan være barn som sliter med sosial angst, barn som ikke finner seg tilrette på et ordinært spiltilbud, som trenger treninger som er enda mer tilrettelagt enn de ordinære lagene. Det kan være barn med ADHD, Asperger, autisme, ja, folk som trenger Tonje, hvorfor sa du ja til dette? Jeg har tenkt veldig lenge at vi skulle hatt et sånt tilbud for de yngre i klubben. Jeg har tenkt på håndball siden håndball er min sport. Det er jeg veldig glad i da. Og jeg vokste opp med det, og det samholdet som jeg har hatt med laget mitt, det har jeg hjemme. Det er fortsatt mange av mine beste venner er de som jeg begynte med når jeg var 6-7 år gammel. Og kunne gi det samspillet til de som detter utenfor et ordinært lag, og kunne gi de, altså gi de den aktiviteten da, og ha sammen det tror jeg gulvet. Hvorfor sa du ja? Hvorfor kan vi ikke si ja? Det er jo bare helt fantastisk. Dette her er da noe som jeg jobber med til dagen. Jeg jobber som spesialpedagog, og jeg ser et sterkt behov for et sånt lag som dette her. Spesielt de som har ADHD og Asperger og sånne ting som det, fordi dette så utrolig fort ut. Og de med sosial angst har en tendens til å gjemme seg bort i en krok. Så hvis de får tilrettelagt dette her på en god måte, så blir de inkludert. Og da får de også veldig gode venner, og da vokser de veldig mye på det. For de kommer til å begynne med lek med ball. Gjøre folk vant med ball, gjøre folk vant med hverandre. Og vi er her for å ha det gøy å skape samspill. Ikke for at vi skal gå opp i elitserien og ball. Vi håper å starte opp rett etter skolestart. Vi har ikke fått tildelt treningstid enda, men det vi har sett på dager sammen med kommunen, for det vi ønsker ikke å være konkurrerende med det etablerte tilbudene som allerede er. Så vi håper å trene mandager hovedsakelig eller torsdager etter skolestart. Så det vil komme mer informasjon på nettsiden vår, på Facebook-sider, på, ja, i sosiale medier og kanskje vi får avisen med på å lage liten saker. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful.